Jeg har med en 50 liters bensintank med hjul. Den er basert på Hevert-prinsipp, eller tyngdekraft, om du vil. 3 meter slange. Lufting her, for å få det til å begynne å renne. Så er det bare å sette den litt høyere enn det du skal fylle på, så renner det seg selv. Jeg har med en stengeventiler på slangen og på tanken, så du kan skru av slangen uten problem, selv om den er full i bensin. Ja, for det er jævlig tungt å bære 2 20-liters dunker også, så du skal bære det i et stykke. Og så er det tungt å helle, så dette er greit. Fordelen med den er jo at den har ingen bevegelige deler. Det er ingenting som går sånn til. Ingen pumper som kan gå i stykker. Så jeg har veldig tro på den. Så hvis du trenger en enkel og brukervennlig bensintank, så gå på www.vedo.no.